alle sammen, og velkommen tilbake til Clash Royale. Denne gangen så bruker jeg en spawning deck som består av barbarer. Barbarer heter kjempe mega laker, som den heter. Og bue, isånd og sap og ildkule. La oss bare hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Jeg begynner med lykke til med hashtag tommel opp. Veldig viktig, og vi spiller med White Counter. Han tok en tommel opp han også, det er veldig bra. La oss begynne med å sette ut en kjempe der. Han setter ut eleksi, så det vil si litt spesielt hva han har. Altså det lurer jeg på hva han kan være. Han har noe høye kort, det vet jeg ikke, men det finner vi ut med en gang vi passerer denne linja her. Han setter jo så klart ut de der. Det er en smart ting. Nå legger det litt hos meg. Vi kjører sap. Vi kjører iskul, eller ildkule. Så der, så de er nede, slik at jeg kommer fram til et tårne. Han kjører så klart en sånn der. Da setter vi den ut sånn cirka der. Slik at ikke den kommer for nærme. Ok. Han kjører sånn. Smart gjort. Veldig smart gjort av han. Men vi ser om vi klarer å defende greit nok. Da tenkte jeg å sette ut min barbarhytte. Sånn er en ting som måtte la han holde gående på høyre lane. Så la oss sette den ut der. Kjører han nok en gang en eleksipumpe. Denne gangen her så tenker jeg at vi venter på barbare nummer to før vi setter ut vår... Der kommer den, ja. Gun er grei. Da skal vi ta og bare sette ut vår... Der. Setter vi den sånn cirka der. Setter vi den der. Og den der. Slik. Da får de i hvert fall litt grann, men... Vi får bare ta og zappe midten der. Setter vi den der. Nå får han en helsikke damage. Men nå må vi bare ta og defend der. Så da kjører vi egentlig greit. Dobbel opp med barbarer på høyre side. Vi kjører så klart ildkule på der. Og så får vi jo heller bare ta og fryse. Skal vi se her hva vi gjør. Hvis vi nå pusher den litt der, og så setter vi den der, og så må vi zappe den der, fordi han vil jo så klart kunne ta ned den der, hvis ikke jeg gjør noe veldig dramatisk. Kom igjen nå. Sånn. Det er 13 sekunder igjen. Det der burde vi klare. Kom igjen. Nei. Holy shit. 4 sekunder igjen. 1 sekund igjen. Holy shit, det var bra spilt av han. Vi tar en runde til. Lykke til med en hashtag tommel opp. Gussi, tror jeg vi spiller mot. Jeg vet ikke hva han heter, eller uttales. The Dragon heter altså klanen. Vi setter ut nok i gang en kjempe på høyre side. Så får vi se hva han har. Så skal vi ta Agarden opp med en barbarer. Ok, han kjører en slik en der, og en bomber. Så hvis vi da kjører den der, og så timer vi greit nok. Sånn. Nå kommer de i hvert fall litt fram. Og så får vi heller bare se hva han finner på noe heks. Heks er en ganske smart ting å gjøre. Vi venter med egentlig å sette ut noe. Vi zapper den der. Nå bommer vi. Nei, vi bommer akkurat ikke. Sånn. Får vi bare helt sette den ut der. Og så får vi heller bare gjøre slik, fordi vi vil ikke ha noe med det å gjøre, ikke sant? Skal vi se. Kom igjen. Ok, boom. Sånn. Får vi heller bare drite oss litt ut der, fordi sånn er det. Men jeg fikk i hvert fall ned ganske mye av hans høyre tårn. Så det er positivt. Nå kommer han med en nok en gang en slik en. Han kjører samme taktikk. Da setter vi egentlig ut den der.
Og så får vi heller se hva han finner på. Zapper vi bare midten der. Okay, boom. Så må vi bare ta og freeze. Sånn. Så lenge jeg får gjort noe på han. Sånn der. Ja, det er bedre enn ingenting. Jeg får gjort. Nå tror han sikkert at han har noe. Så da får vi bare gjøre slik. Han setter ut nissetønne. Nissetønne er en veldig farlig ting. Fordi det gjør ekstremt mye damage hvis du ikke tenker litt hva det gjør. Han kjører en... han kjører samme taktikk, han. Ok. La oss loade opp her. Han kjører kjempe denne gangen. Vi får kjøre kjempe bak der vi og zapper vi der. Kaboom. Bare der, slik at vi bare kan kjøre på det. Nå rusher han veldig her med speil, sannsynligvis. Da får vi heller ta ut hele gjengen der. Slik at vi i hvert fall får gjort noe. Der kommer nissetønne. Zapper vi den der. Slik. Jeg må egentlig få pusha fram her. Så vi må bare få pusha litt fram her på en veldig bra måte. Slik at vi i hvert fall får litt damage på han. Det er ikke helt sikkert hvor mye damage vi kommer til å gjøre på han. Men... vi må i hvert fall gjøre noe damage på han. Sånn. Sånn. Han pusher meg egentlig greit. Skal vi se. Ok, han kjører en slik der. Nå ligger jeg lavere enn han. Hvis jeg får litt grann damage på den. Og så gjør vi slik. Kom igjen nå. Ja da, vi har rett og slett klart det. Bra spilt, bra spilt. Fikk jeg jo litt kiste der, fikk jo gullkiste. La oss åpne opp en vanlig kiste. Da får vi så klart 442 gull. Vi får litt juveler. Elite barbarer. Speed, nisse og bomber. Og tre musketerer. Eller tre musketerer, det heter. Uansett, jeg håper på dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde, ta og lik denne videoen med en hashtag tomme opp. Og klarer vi å få 30 like på denne videoen, så blir jeg veldig, veldig glad. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg også veldig stor pris på. Så snakkes vi til en ny video jeg legger ut. Og det får fortsatt ha en fantastisk fin fredag. Ha det bra!